Programmet i samarbeid med Grong Sparebank. Banken med det store hjertet og de fornøyde kundene. Du, Sigmund, ja. Han Tore har jammen meg reist til mange plasser for å finne en Leif Ove. Ja, det var verden rundt, det vet så du. Så alle bildene her, da. Det her har vært en lang tur, altså. Og som vanlig, altså, startet han på en sydhavsøy, og der satt han 14 dager og spekulert litt. Ja, men det var ikke sånn egentlig at en stein skulle være med å betale den turen? Det var jo det. Men han sovnet av. Han sovnet til oss, og da måtte han jo lage et TV-program for å slippe å betale det selv. Ja. Så i praksis er jo dere som har betalt det der. Ja, sånn er det, vet du. Ja. Nei, jeg ser det har vært litt av en tur, ja. Ja, men Leif Ove bodde jo veldig dårlig borte i USA, rapporterte han. Da skjønner han jo det at han ikke har wifi, men jeg visste ikke at det var en tipi. Nei, det var nok ikke noen gode tider for Leif Ove når han var borte der, det ser sånn ut. Nei, det er jo... Jungelen i Sør-Amerika. Ja, ja, for det var jo derifra at en stein fikk en telefon fra Tore. Mm. Og Tore kunne rapportere om at han var fanget. Av det en stamme med det som en stein trodde var klabbkalla. Ja, det kaninballa, sa han vel. Ja. Og det visste seg jo at det var kaniballa. Ja. Så det var... Men en stein var ikke noe bekymret han. For nei, han fikk noe mat, for de skulle ha han til middag. Og da visste det seg at en Tore var på tur opp i en sorte gryte. Det var jo alvorlig. De krevde jo løsepenger også, faktisk 1 million. Det var 6 nuller, og det var alt for mye. Ja. Så det var ikke mattilsynet som grep inn og redde han, da. Sånn var det faktisk. Akkurat når han skulle til å begynne å koke den, så fikk han mitt lov til det, for at han har gått ut på dato, sa han. Sånn var det. Så var jo elendigheten oppe i Meråker, da. Meråker stasjon. Skrev jo en sång som heter Meråker Blues, senere mer kjent som Mercury Blues, da. Og der vaknet han jo opp med en dame som han ikke burde ha vaknet opp i lamme. Ja, ikke en Tore, nei. Nei, en Leif Ove, ja. Ja, ja. Så da ble den jo kjeppjogget ut og landet, og bare så jo øst, det vi da, og senere sør. Og så ringte den jo en Tore og sa det at han visste ikke helt hva han var, men han pratet nesten engelsk. Da sa han Stein at da er du nesten i England. Men han var jo i Australia. Ja. Så det var der dyret han prøvde å forklare det som hoppet lenger enn høyt, som han sa en Stein. Ja. Og han fikk ikke uttale, det ble karangara. Og det var jo der han treffet brødrene Jong, da. Ja, stemmer det. Det er dem på kostskole der, ja. Ja, kostskole og skoleuniformer, og de drev jo med rockemusikk, da. Ja. Så han skulle jo lære dem litt trøndersk, og dem skulle lære han litt engelsk. Og så ham der huvann, så han drev jo rota bort. Han fann igjen dem og snu. Til slutt så veste han ut hvem som egd kefferen og huv. Så da sa han Leif Ove, er Missy eller Edisi? Og det ble jo et bandnavn. Det ble et bandnavn. Ja, det ble det. Nei, han har opplevd mye, han Leif Ove. Og så er England, da. Ja, London. Det virker jo som det har vært litt base, da. Flere perioder i livet hans, egentlig. Jeg tror jeg bodde der en periode. Ja, London Eye. Og der er jo... Ja, der er jo Royal Albert Hall. Ja, det er videoklipp, da. Det er video? Ja. En Arnstein Brain, som du er på her. Det kan hjelpe meg. Han driver noen mål opp, noen slags, ser det ut som. Med en tomstokk som tydeligvis er litt for kort. Ja, ja, det, nå vet jeg hva det er. Dere har sikkert å gjøre med det nye kulturhuset han driver å bøgge opp i Brein. Han driver å lage nytt kulturhus, er snart ferdig. Og det er sikkert noe med det å gjøre. Jeg tror... Å, vet dere. Nå blir det handlet. Å, vet dere nå igjen. Helvet. Det er så mengder, vet du. Hva er det? Det har vært bedre. Det var bra kulturhusforsamlingslokale. Vi er borte i London der jo. Bedre helvete dimensjoner. Ja. Men det var til Vaveg og vi på bygget oss i kulturhus. Vi ble snart ferdig. Mm. Og jeg var og tok mål bort på det. Målte opp det her Royal Albert Hall. Så tenkte jeg bedre. Jeg sto inne i huset her at det... Hvis jeg tar og legger på en meter nå i høgda, bredda og jufta, da, himmelen, da er min stære. Så,
der det var halvatt. Ja, hva skal tenke nå å arrangere det nye kulturhuset nå blir ferdig? Nå tenker på det, vet du, å arrangere, vet du, store, det så stor inn i sal, vet du, det skal bli ikke noe problem å få til store kulturkvelder, vet du, da skal vi ha en kulturkveld. Ja. Og da kjenner jeg at gråten begynner å teme. Da skal vi først ha neatral. Etter det var rostasjongen, da er jeg ferdig, da kjenner jeg at det begynner å presse på. Så skal vi bedre ha Arnsteins. Ja, ja, men vi har Sigmunds. Sigmunds etter, vet du, ja. Bedre, og så Jan Borset. Bedre Ole Bjarnesen. Og Beatles. Bedre, det skal vi ordne opp uten at det blir trångt i dæren. Ja, er det virkelig sant at dere nå snart har bygget ferdig en tro kopi av Royal Albert Hall oppe i Brein? Ja, det har ikke større. Ja, ja, ja. Ja, vi har kastet opp etter selv inn, vet du. Vi har kastet opp etter Royal Hermod Hall. Bettere, det er innforskjent, vet du. Må helvete, vet du. Ja, men jeg lurer på en ting, Arnstein. Hvordan i alle dager har dere klart å finansiere hele prosjektet? Ja, det en sten, da, vet du. Bettere, en sten jeg kostet på alt jobb, men jeg betalte hele kalasen, vet du. Bettere, jeg blodde opp, vet du. Jeg måtte jo flytte, måtte rime ned, vet du. Flytte 7 meter, vet du, for det var noen grensetvister, da, vet du, med noen leninger. Bettere, jeg betalte hele Royal Hermod Hall og Breinland. Og hva? Breinland. Breinland? Ja, der er der, vet du. Oi. Helvete, vet du. Ja, det der Breinland, det ble egentlig, kan jeg si enkelt, det ble mer som en liten fadese. En fadese? Ja, for å være helt ærlig så ble det en katastrofe. Det vet vi på at vi mente vi skulle være litt internasjonal, vi har vært i Breinland der da, vet du. Så ja. Vi fikk de ville dyr, vet du, fra kontinentet, vet du. Så vi var til Afrika og fikk de 240 gnu. Nei, det er det, vet du. Ja, ok. Men de tæler jo ingenting, det er dyrene nede der, vet du, så tvist vinteren, kan du tenke, 240 gnu i 22,5 minusgrader. Ikke her døm. Etter at jeg våkna morgenen, gitt jeg stakk til 960 kløyva rett til snua. Etter det gjelder, vet du. Når de speker her, de karen der, så ligger de seg på rydda, vet du, puff. Batter det, vet du. Nå kan du prøve å... Jeg skal ikke være rakettforsker for å forstå det, at det ble billig salg på gnukjøtt på samlaget etterpå. Batter, skal ha en prøve. Har du med her? Ja. Oi, det lukta... Å, fyrst, det lukta stramt. Åh, ja, jeg biter liker med kvart kjenge. Vi er oppe i 95 grader døgn nå. Bettere, det er på ryfra, hvordan er det? Så fikk vi tak i en elefant. En elefant, ja. Bettere. Vi var nede i serien GT der, vet du, og fikk tak i en helvet elefant der, vet du. Ja. Så fikk jeg en oppover med helikopterfrakt, da, vet du. Oi, det er en lang tur, da. Langt, helvet langt, vet du. Men jeg ble så tyst på turen, vet du. Så vi fløv litt en lukt i opp med noen innsjø opp hjemme i Europa, vet du. Så hun så lukt at hun fikk bare slengt i snoperen sin, vet du, og drogget seg noen liter. Det er det, vet du. Ja, men kanskje kom en velberga frem, da? Ja, til det spørsmålet vil jeg svare både ja og nei. Helvete, du vet. Ja. Når vi passet Selvesjøen der, da, vet du, så tenkte jeg at bedre nå, Karl, så skal du få smukke på ordentlig vatten. Etter så vi senket han helt ned, da, vet du, så han la han i snaben sin og drog. Og han tøk det var så godt, vet du, han drog seg allerede full, vet du. Han var som en kule ballong, vet du. Så når vi kom opp i Brein, da, vet du, så skulle vi begynne å senke ned, da, vet du. Og rett at om mastu har vi holdt på og restaurert der, vet du. Bettere trutt stroppingrøk, vet du. Hva tenker jeg om det? 8 tonn elefant fra 100 meter. Puff! Bettere krater, vet du. Det lukta revnet elefant over hele bygda, vet du. Bettere, vet du. Ja, vi har noe polakker fra Litauen, vi har vet du, som held på. Og svartmalet mastu 8 stykker. Ikke finne at det, vet du. Bettere enn kom bort. Puff, sa han der. Jeg tror bettere enn for et elvin.
Helvete. Så fikk vi tak i 50 giraffer. Bættere, vet du, var bättre än helvete. Hej. Och vi har på satt upp en galig, vet du, för att vi finner en kom då, vet du. Så, men vi visste inte att det karen där var så halvet lång på föten, vet du. Och så långa föt på här, vet du. Så när han kom då, vet du, så bytte han bara vodda dem över galing, vet du. Så strök de upp emot len, vet du. Och karen där visste inte om den där låga högspänken uppe här, vet du. De rengte seg på en alle, vet du, og bare opp. Så elmørja sto opp her, vet du. Kappa høyt her, vet du, bare som å stumpa. For at når de fikk strømne karen der, vet du, så stivna de i føten, vet du. Sto bare 50 stumpa bortover. Bare de sto helt til Sandtans, vil de bekka, vet du. Bättre halvet. Ja. Men är någon som är intresserad? Jag har en giraff här. På mig då. Jag är 50 och inte klar för levering. En lite sviskada nederst, men ellers bra. Vill jag säga. Men eller ska det vara något gnuskött. Och jag har det är inte så god på smak och lukt längre, men det fungerar bra som myggmedel. Det är bara att ta oss och gnur det utöver. Så häll det sig unna både mygg och knott och nabba unna. Gnu. Håll käften för det. Det är gnu. Ja, jeg forstår etter å klaffe når den går ut. Fasken, jeg skal ha fløderi og den dagen han er død. Helsikeste kar. Men det han driver med stor etablissemange sett, da. Så må jeg få spørre. Hva er det dere tror det er sin veig den kjører på? Ja, det er minne. Det er leinveiene. Der skjer det med både betongbiler og turistbusser og farskene med krøtterbiler med alle dyrene i Afrika. Det er veien vår. Nå har han bestemt vært smal og svingått og bakkått. Men nå kjører de noen farskene med så han blir hølått og dumpått også. Og med han kjører der, så løstenner og nyre i skranglet. Men så da, så ordnet seg sånn sett i, og det her to brønnen min, en Bjarne og Kurt, men jeg fikk flertallet i formannskapet. Så da tok vi å bevilge litt penger til Leinveien da. En rettelig slump, egentlig. Og hva dere tror det er geithugget i kommunen har brukt de pengene på da? De vil ha noen fartshumpa nå! Farsken har satt noe ikke av store slumpa for at han skal lage store humpa. Fått tak til den der eitersneipen som han saksbehandlet der, så skulle de da vel pine det og fortelle den hvem Judas kjøpte hembranten han. I navnet hans her, Per Tørmo. Per Tørmo heter den der. Ja, hva er det da? Om det var noe. Ja, jeg skulle haft i alvorsord med en som heter Per Tørmo. Ja, det er meg. Ja, det er meg. Og det er fint om du holder deg til dere med alvor, for dere med humor har aldri vært noe for meg. Ja, hva var det? Ja, har jeg døra di, det her? Barnehagetaten? Ja, det er meg, ja. Hva farsken skal vi med barnehagetat? Det har ikke vært i født en levende unge her i bygden. Så da presten måtte flykt for over 10 år, så da. Det var sisten. Ja, men jeg arbeider flere plasser. Hva gjør du det, ja? Gjerdetaten er du det også, ja? Ja. Og grøftetaten også. Jeg arbeider der også. Ja. Grensetaten også. Ja, det er det, ja. Stolpetaten også. Ja, ja, ja. Kan jeg få spørre hvem det er som hyder å lage humpa på Leinveien, da? Jo, det er humpetaten. Er det humpetaten det, ja? Jeg arbeider der, i hvert fall. Så var det noen som sa at det var kjæringa de som har grøv i humpaen. Sa de det? De sa det. Det var ikke fint sagt. Ja, ikke hun som hygger, vi da. Nei, nei, og hun har bygd humpa. Og hun har bygd hun, ja.
Det var et annet firma som grov. Ja, det var dotteren din, det da, sikkert. Ja, det ble noe såles. Ja, det ble såles, ja. Ja, det passet. Så da har din nærmeste familie brukt opp pengene som min nærmeste familie i bevilget. Og ja. Det har dere brukt på humpa. På en vei som var fullt av høl og dumpa. Det har dere brukt penger på. Ja, ja. Men altså, hølene og dumpene var det fra før av. Så de trengte ikke å bruke noen penger på. Da bestemmer vi på vegne til oss tre brød som i flertall i formannskapet at du skal lete opp en stolp og så skal du sette opp det her skiltet her at med lenmen. Det er alles flatta nytt skilt som heter for helvetes humpet vegg. Og det skal stå at med lenmen og det er du som skal sørge for. Ja, det skulle jeg så gjerne ha gjort, men det skjønner jeg, det går ikke. Det går ikke. Nei, hva da? Nei, for at stolpetaten har brukt opp budsjettet for og i år. Og hvem det, ja? Ja, både stolpetaten og gjæretaten brukte opp budsjettet på den nye gjæret rundt barnehagen. Gjæret rundt barnehagen? Men farsken har hørt med unga der på 5 år. Nettopp. Og det sparer vi så mye penger på. At nå setter vi opp nytt gjæret, så kommer ikke noen unga inn der de neste 5 årene heller. Da skal du pine deg for å stolpe, du. Da skal du stå åt med bein og holde til det her skiltet. Helt til du finner midler til å kjøpe en stolp, så kan du være stolp selv. Og så kan du ta en titt på det der humpene dere lager til måten du står der. Skal jeg det? Det er noe naturlig, det er humpetaten som til humpetitten. Nei. Det er ikke noe protester på det. Jeg som er politiker, og du er bare en skarve byråkrat. Hå opp armene. Hæ? Så her. Der, ja. Så står du sånn, aten med vein, og så kan du si at den der kjæringen din er to til å greve det der humpene og fylle ned i dumpene, så det går an å kjøre på den der veien i fremtiden. Ja, det kan jeg ikke gjøre, nei. Det kan du nå vel, det du prater nå med kjæringen din hver dag. Nei, ikke noe lenger. Hva da? Nei, for jeg har akkurat borti skilt. Ja, og vet du, jeg er så spent og kan rånes her i taska si. Jeg mener altså denne røde mappa si, for du vet, jeg har ikke bare skrevet en tekst, og, eller en bok og en tekst som er kjendis. Nei, jeg har skrevet mange sanger som har gitt og spredt utover hele verden, og det har vært at i håp om at Leif, skal få tak i ham, og han kan forstå det at det var egentlig meg han skulle ha hatt. Ja, men det er en hemmelighet, mener man. Den hemmelighet. Hei. Hei, Lisbeth. Du ser da så hemmelighetsfull ut. Ja. Åh, jeg klarer ikke å holde meg der, du. Har du sånn i mappa til en torre trømme og finner noen av tekst? Jeg sier det. Få til noen tekstene som jeg har skrevet og rutt hjem hele verden. Har du skrevet tekster til andre artister også? Jeg har skrevet tekster til mange artister som jeg har spredt ut over hele verden. Så. Ja, hva de handler om da? De handler om en Leif alle sammen. Oi, såpass. Jeg skal se, vent litt da. Ja, skynd deg. Jo, her er det en. Har du laget den her? Den heter for Life is Life. Ja, Life is Life, den har jeg laget. Og den laget jeg fordi at han, du vet han, Leif, han var litt sånn naughty-naughty når han var unger, han var litt sånn rampete, og da sa ja, en Leif er en Leif. Sånn er det bare, ja. Det var en Life is Life. Ja, men, ok, men du, her er det en nå. Leif og Leif. Har du laget den her i nå? Den heter for This is My Life. Ja, This is My Life. Den jeg laget, og det er en klar beskjed. Til min halvsøster, Penny Lane, og din beskjeden er, hold deg langt unna, Leif, ditt skroppelår. Ja. De får la seg etter Leif hele tiden, det er tøtta, tøtta. Skroppelår, sier jeg det, skroppelår, jeg vet ikke. Ja. Men Lisbeth, en her også, den heter for Walk of Life. Ja, den jeg laget, Walk of Life, du vet, jeg tilbrukte jo noen ganger naken sammen med Leif. For han Sten er jo født. Så i alle fall en gang, og da så jeg det at han hadde valk,
Og da skal jeg ha tilgang. Nå ser jeg balken din. Neste år med dobbelt B da, for jeg har to balker. Ja. Det er en del, en del. Jeg ser deg. Ja. Men, Lisbeth, har du laget melodier nå? Ja, jeg laget alle sammen. Har lyst til å høre dem? Ja. Jeg kan ta og spille dem, og så kan vi holde litt show her i kveld. Skal jeg gå til det? Men da skal vi piske dem ut i meg på trøkk her, ja. Skal du spille keyboard? Ja, jeg spiller keyboard. Ok, greit. Ja. Men skal vi ha litt åldersang? Skal vi høre noen lyd i salen i kveld? Refrenget er enkelt, det går sånn. Walk on life. He didn't walk on life.
Ja, mye har vi fått, og mer vil vi ha det verre som det er. Programmet i samarbeid med Grong Sparebank. Banken med det store hjertet og de fornøyde kundene.